Per, du lyver. Nei, jeg gjør det. Nå, så bann på det, sant? Hvorfor banne? Tvi, du tør jeg. Alt ihop er tøv og tant. Det er sant. Hvert evig ord. Åh, du skjems ei for din mor. Først så renner du til fjells, månedsvis i travle ånden, for å veide ren på fonden. Kommer hjem med reven pels, uten børse, uten vilt. Og til slutt med åpne øyne, mener du å få meg bilt inn de verste skytteløgne. Nå, hvor traff du så den bukken? Vest ved Gjendin. Riktig, ja. Vasse vinden bar ifra. Bak et oreholdt forstukken han i skare, sneen grov etter lav. Riktig, ja. Pusten holdt jeg, stod og lyttet. Hørte knirken av hans hov. Så av enehornet grenene. Derpå varsomt mellom stenene. Frem på buken jeg meg flyttet. Gjemt i røsen opp jeg glyttet. Slik en bok så blank og fet skulle du vel aldri sett. Nei, bevares vel. Det smalt. Boken stupte boms i bakken. Men i samme stund han falt, satt jeg skrevs på bukkeryggen. Grep han i det venstre øret, ville nettopp kniven kjøre bakom skolten inn i nakken. Hei, da skrek han vilt, den styggen. Sto med ett på alle fire, slo meg med et akterkast ut av neven, kniv og slire. Skrudde meg om lenden fast, stemte hornene mot leggen, klemte meg som i en tang. Dermed satte han på sprang, bent fremover Gjendin-eggen. Og Jesu navn da? Har du sett den Gjendin-eggen noen gang? Den er halve milen lang, vass bort etter som en ljå. Utfor breer, skred og lier, rakt nedover urer grå, kan en se til begge sider. Lukt i vannene som blunner, svarte, tunge, mer enn 1300 alen nedenunder. Langs med eggen han og jeg skar oss gjennom være veier. Aldri re jeg slik en fole. Midt imot der vi for fram var det som det gnistet sole. Brune ørnerygger svam i det vie, svimler sluk midtveis mellom oss og vannene, sakket akterut som fnugg. Isflak brast og brøt mot strandene, men det var ei drønn å høre, bare virvelens vetter sprang, som i dans de sang, de svang seg i ring, for syn og øre. Å Gud, trøste meg! Med ett, på en rådløs, bråbratt plett, for i været rypesteggen, flakset kaklene forskremt, fra den knart hvor han satt gjemt, kloss for bukkens fot på eggen. Bukken gjorde halt omkring, satte med et himmelspring ut for dypet med oss begge. Nei, nå må jeg holde meg fast. Bak oss bergets svarte vegge, under oss et bunnløst sluk. Først vi kløvde lag av tåker, kløvde så en flokk av måker, som igjennom luften vikende fløy til alle kanter, skrikende. Nedad uten stans for toget, men i dypet glittret något hvitlett som en renstyr buk. Mor, det var vårt eget billed som igjennom fjellsjøstillet opp mot vannets skorpe pilet i den samme ville fart som i den vi nedad kilet. Per Gud, fri meg. Si det snart. Bukk fra luften, bukk fra bunnen, stangedes i samme stunden, så at skummet om oss klasket. Ja, der lå vi noe og plasket. Langt om lenge du vi nådde nordre landet på en måte. Bukken svam og jeg hang bak ham. Jeg for hjem. Men bukken du? Åh, han går vel der ennå? Kan du finne ham så ta ham.